Hei, i denne videoen skal vi se på hvordan du kan laste opp filer til filbiblioteket. Filbiblioteket er et arkiv for dokumenter, bilder, videoer, lydfiler og annet. Disse filene kan du deretter bruke i kurs og prøver som du lager. For å gå til filbiblioteket klikker du på filbibliotek fra startsiden. Du får da opp en liste over filer som allerede finnes i biblioteket. Klikk på knappen «Last opp en ny fil» for å laste opp en ny fil. Velg deretter en fil fra din datamaskin. Og skriv eventuelt inn en beskrivelse. Og velg en mappe som du vil legge dette bildet i. Klikk «Fullfør» for å laste opp bildet. Du får en bekreftelse på at filen er lastet opp til filbiblioteket, og du får en forhåndsvisning av hvordan den filen ser ut. Her er det en link til filen. Denne kan du kopiere og bruke de stedene hvor du kan bruke bilder i systemet. For eksempel hvis jeg vil bruke dette bildet på et kurs, så kan jeg, når jeg har kopiert den linken, gå tilbake til startsiden. Gå inn på et kurs, klikk endre, og her på dette feltet for forsidebildet, så limer jeg inn den linken, trykker lagre endringer, og da er det bildet koblet opp fra filbiblioteket inn på dette kurset.